Hello from Berlin! Velkommen! I går etter jobb tok jeg bussen direkte til Gardermoen, og så fløy jeg direkte til Berlin. I'm here! Hey! Hallo! Hey, ja. Da hadde du stått klar med pizza. Yes. Jeg kjøpte vin på flyplassen, men det var ikke spesielt god, så jeg drakk vel to slurker av den. Og la oss klokka 12. Good guys, good girls. Adult life, huh? Mm-hmm. Jeg ser at du følger min sjel til enhver tid. Jeg føler meg litt forlatt, føler meg tom i tankerom. Må vi finne noe halloumi burger, da? Ja, da er vi kommet tilbake til leiligheten. Vi har fortalt oss en dusj om sånn cirka 2 timer. Så skal vi møte noen venner av Mathilde, og så skal vi bare ta noen drinker, og mest sannsynlig blir det nok ut i kveld. Ja. Don't you wish your girlfriend was hot like me? Don't you, baby, don't you? What a service! Nei, det var sånn man måtte filme. Brød. Hvorfor er det en ordentlig rap? Jeg vet ikke hvordan man gjør det. How are you feeling? Feeling tired. How are you feeling? I'm feeling pain in my legs. Nå er det allerede mandag. Jeg stod opp fra senga for 5 minutter siden. Lunchtime! Da har jeg fått laget meg litt lunsj og ser på Love Makes Blind, som er en sykt bra serie som kommer på Netflix. De dater hverandre uten å se hverandre, så det er en vegg mellom dem. Så dater de hverandre i 2 uker og sånt. Og de frir til hverandre, og så får de møtes etter de har fridd. Noen klarer det når de ser hverandre, noen klarer det ikke. Så det er skikkelig spennende. Så nå er det 2 episoder igjen. Så neste episode er faktisk det ordentlige bryllupet. Så da får vi se hvem som sier ja og hvem som sier nei. Dere må forresten se hvor fint vær det er her. Se på det her. Jeg vil ikke dra fra dette været. Hjemme i Oslo snør det nå, og det har ikke vært snø på sånn 2 uker. Jeg kan ikke si at jeg gleder meg så veldig mye til det, men samtidig så har jo ikke påske vært en gang. Påske med mye snø er jo alltid det beste. Så lenge det er litt sol, så skal jeg ikke klage på snøen, men jeg kan ikke si at jeg hadde klaget hvis jeg hadde bodd i Berlin akkurat nå. This moment's now gonna go to the altar. Lauren's gonna walk down the aisle, and she's either gonna say yes, and we're gonna spend the rest of our lives together. It's husband and wife, or maybe she'll say no, and that might be the end. This is the moment that every little girl dreams of. Like, I'm here in this dress, preparing to walk down the aisle. This is all very real. Jeg klarer ikke å stå på å gråte. Jeg har sett 9 episoder. Jeg får klart ikke hvem det er en gang. Åh, det er så fint. Åh, kjærligheten. Se. Jeg klarer ikke mer. Hvis noen av dem sier nei, du. Jeg har kanskje ikke skal spoil for mye, men hvis dere har tenkt å se det, så hopp over det her. Det har vært 3 bryllup allerede, og det er 2 av parene som der ene person har sagt ja, nei, nei. Og det her er jeg mest på, så hopper ingen sier nei. Now is the time to decide if love is truly blind. I do. I do. Today, yes. You guys have definitely proved that love is blind. Da har vi akkurat kommet tilbake fra en 1 timers lang tur. Og nå skal vi lage dinner. Ja. Pretty lady. Well, guess what, Janet? I've got a master's in sociology and nothing... Last day in Berlin. Nå skal vi i alle fall spise frokost. Og så skal vi dra på et stort supermarked eller en matbutikk og kjøpe masse vegetarmat. For tilbudet her er helt sykt bra for å dra hjemme i Norge. Så
kaste på den här. Så jag ska i alla fall hamstra massa av den där salamien och skinka och någon snitsla och lite forskjellig. Och så är det egentligen bara att vänta till flyet mitt går. Chokomalk från söndagen, så that's how life's going. Se på allt. Nom. Oh, det är lika bra.